Det er en stor glede for oss å ønske Einar Lunde velkommen her i studio. Einar Lunde er vel først og fremst kjent for at han er en såkalt ankermann i Dagsrevyen. Og det er vel færre som egentlig vet at du har sterke røtter til Stavanger, Einar Lunde? Det er mulig det, ja. Men jeg har det. Bodd mine 10 første glade barneår her i Stavanger. Og jeg er veldig stolt av at jeg ble så vidt født i Oslo, men vi bodde egentlig i Stavanger på den tiden, og jeg er døpt i domkirken. Du er her fordi at du har skrevet en bok som har fått titelen Paradisveien. Og jeg har lest gjennom denne boka, og det slår meg at du kanskje heller skulle fått som hovedtittel det du har valgt som undertittel, nemlig Dramatiske år i Afrika. Ja, det kan du si. Det å velge en titel er ikke så helt enkelt. Vi valgte, og nå ser jeg da i samarbeid med forlaget, og en litt mystisk titel. Paradisveien, jeg har alltid hatt sansen for paradis i Stavanger. Det var noe veldig flott for meg, for det var på vei til badestranden for oss når jeg var liten. Så paradis var noe helt spesielt. Og når jeg nå møtte Paradisveien på et veldig uventet sted, blant mennesker som var blitt fratatt all menneskelig verdi, alt som kunne være av håp, egentlig. Men som beholdt håpet, som beholdt verdigheten, tross at myndigheten undertrykte dem, tok fra dem alle demokratiske og menneskelige rettigheter. Og så har de både håp og den humoristiske sansen. Blant disse menneskene så fant jeg Paradisveien, og Paradisveien er en hyllest til mennesker som mot alle odds har beholdt håp, verdighet og tro på livet. Du sier selv at dette ikke er en analyserende bok. Dette er ikke en politisk bok, men derimot en opplevelsesbok. Og Einar Lunde, hva legger du i det? Dette er i høyeste grad ikke en politisk eller sosial analyse eller noe som helst. Og de som forlanger at jeg skal enten skrive det eller burde ha skrevet det, de må vente til en helt annen gang. Dette er rett og slett en bok basert på kåserier som jeg har holdt både land og strand rundt, men hovedsakelig ute på Nordsjøen. På Statfjord A og B og C feltplattformene, på Gullfaks. Og jeg har vært ute der nå og holdt over 20 kåserier, og de har bedt meg komme ut om og om igjen, og nå skal jeg snart ut på en ny runde, fordi de vil høre mer fra Afrika, mine opplevelser, det som jeg, som en person de kjenner fra Dagsrevyen, har opplevd der ute på vegne av norske folk. Jeg var jo alltid utsendt til Afrika som det norske folks forlengede øyne og ører, og som skal rapportere tilbake. Så de har bedt meg skrive bok om mine opplevelser, og det er det jeg gjør nå. Og det er rett og slett spennende, fargerike, til dels marerittlignende, men også vanvittige, morsomme opplevelser. Helt annet enn det du liksom kan tenke og forbinde med en utenrikskorrespondent. Du har nå nettopp møtt publikum på August Bokhandel på Kilden, og er du fornøyd med mottagelsen denne boka har fått? Ja, både nede på Kilden var jo veldig moro, hvor mange som kom og spurte og grov og ville høre mer om boken, og som kjøpte den. Det er jo kjempehyggelig. Men som jeg synes har vært mest moro siden den kom ut for noen uker siden, det er jo for det første at alle avisomtaler til nå, bortsett fra én, har vært alldeles rosende, og det er jo gøy. Folk har tatt denne boken for det den er, og hatt glede av den. Men det som er enda mer moro, er når jeg får en telefonoppringning fra en 18-åring i Kristiansand, som sier, du, jeg kjenner ikke deg, men jeg er akkurat ferdig med å lese boka di, og jeg må bare få gi deg en tilbakemelding med en gang. Den var så spennende, jeg klarte ikke å legge den fra meg, så jeg må bare fortelle det. Ha det bra. Bang, på med røret. Og når min datter på 20 år, som nesten aldri leser en bok, sier, må jeg lese denne, pappa? Så sier jeg det, du behøver ikke lese den, du kan bare bla i den. Og så en uke etterpå så kom hun tilbake til, jeg begynte å lese den, jeg klarte ikke å legge den fra meg. Det er jo spennende, pappa. Det er det største kompliment min datter har gitt meg. For å selge en bok så kreves det markedsføring og publisitet. Og fra helt uventet hold, Einar Lunde, du fått publisitet med denne boken, nemlig fra etiopiske myndigheter, som nå krever tidligere major, et tidligere junta-medlem, utlevert og straffet. Og Einar Lunde, tror du det er sant at keiser Haile Selassie ble tatt av dage etter håndsopprekning fra tidligere junta-medlemmer som reelt sett styrte Etiopia i senk? Ja, det tror jeg er sant. At det var på den måten at Haile Selassie endte sitt liv. Han ble avsatt i 1974, mens jeg var øyenvitne nede i Addis Ababa. Et knapt år senere, mens han var fange, så kom det en melding fra juntaen om at han hadde dødd en naturlig død, mens han sov som en ettervirkning av en prostataoperasjon.
Mange tvilte på om det var sant. Og det har vært mye frem og tilbake omkring det. Men så møtte jeg et medlem av juntaen, som senere hoppet av fra juntaen, som jeg traff opp i guerillakrigsområden i Eritrea, hvor han bygget opp en kommandoskole for guerillakrigere. Og han kunne fortelle meg noe, og senere har jeg snakket med han mange ganger, så han fortalte meg mer. Og han fortalte som medlem av juntaen hvordan han hadde vært til stede på et krisemøte i juntaen, som den sterke mann hadde innkalt, hvor de tok stilling til om de skulle drepe den gamle, sykelige, svake keiseren, senil som bare det, som lå der som deres fange, eller ikke. Og denne sterke mann, da, som heter Mangisto, som nå er i landflyktighet, han foreslo at de skulle drepe ham, og så ble det håndsopprekning. Og nesten alle i hele juntaen, bortsett fra noen få som unnlot å stemme, stemte for. Og samme kveld ble han drept. Så min bok både forteller bakgrunnen for hvorfor han ble drept, og hele panikken som var i juntaen, og den forteller også at dødsdatoen for keiser Haile Selassie, den siste keiser av et 3000 år gammelt keiserdømme, helt tilbake til kong Salomo går det. Denne keiseren ble drept og døde en dag tidligere enn den offisielle dødsdatoen. Den offisielle dødsdatoen er 27. august. Nå, med min bok, så må vi flytte den frem til 26. august. Vil dette få konsekvenser for historien? Min kilde? Ja, både for historieskrivningen. Men hvis du går inn i forskjellige leksikon og historiebøker, så står det om keiser Haile Selassie at han døde i fengsel, at han døde en naturlig død, eller han døde under mystiske omstendigheter som han ikke visste. Men min bok avslører hva disse omstendighetene var, og hva som virkelig skjedde. Og så er et spørsmål. Vil så min kilde, som står frem med fullt navn i boken, bli utlevert til Etiopia? Det er det de vurderer nå. De har ikke bestemt seg, men det vurderer de i forbindelse med nå en stor rettsak som de skal ha mot de tidligere juntamedlemmene, om de også skal få ham utlevert og stille ham og sikte ham på medvirkning til drapet på keiser Haile Selassie. Jeg håper inderlig, og jeg tror ikke at de til syvende vil gjøre det, men jeg er grufullt redd og veldig skuffet om de gjør det. Einar Lunde, er det litt smigrende for deg at etiopiske myndigheter leser boken din med lupa og gransker den og iverksetter tiltak som politisk større sammenheng? Det er jo klart at når du gjør på en måte en journalistisk og historisk skub som jeg har gjort, fordi det er første gang en aktør i dette drama som det var omkring keiser Haile Selassie og hele juntaen på det tidspunktet var midt i revolusjonen i Etiopia, når første gang en aktør står frem og forteller hva som virkelig skjedde bak kulissene, så er det en slags skup. Og da må historieskriverne rett og slett endre litt på sine tekster og sine vurderinger. Boken er blitt publisert i etiopiske aviser, store utdrag av boken som har med dette å gjøre. Da. Altså, det er bare en bitteliten del av den boken vi har foran oss her som handler om dette. Men det kapitlet er blitt publisert da, i etiopiske aviser og har vakt veldig oppsikt, og derfor etiopiske myndigheter nå vurderer om de skal få ham utlevert og sikte ham eller ikke. Og det er klart at det er smigrende i den forstand at det vekker oppsikt og at de følger med, men jeg visste jo at dette var spennende opplysninger, dette var nye opplysninger, og det var en bekreftelse på det mange har fryktet og antatt, at keiseren ble myrdet. Dette er jo beskrivelser av ting som er mindre hyggelige i denne boken, og mange av episoderne vi kan lese om her er fra år tilbake. Var det nødvendig for deg å ikke komme ut med boken nå? Var det nødvendig for deg å få litt avstand til stoffet? Du, jeg hadde ikke tenkt å skrive bok i det hele tatt. Jeg hadde lovet meg selv én ting her i livet, og det var aldri å skrive bok. Alle mine kolleger, de skriver bøker. Ok, fint, og de skriver gode bøker, det er dyktige folk, men jeg har sagt til meg selv, jeg skal drive med fjernsynsreportasje og radioreportasje, punktum. Men så hamnet jeg ut på Nordsjøen på alle disse oljekosseriene, han har sagt, eller afrikakosseriene på oljeplattformene, og de har mast på at jeg skulle skrive bok. Og det synes jeg har vært innmari hyggelig, og tenkte jeg, all right. Nå har jeg en oppmuntring derfra, og så kunne det være all right for mine barn og barnebarn. Nå har jeg nemlig fått barnebarn her for et par måneder siden, og han kom hjem her en av dagene fra Amerika, så jeg får sett henne. Men i alle fall, så får de en bok, så kan de se hva far og bestefar har vært med på der ute i Afrika. Og på den måten så har vi i hvert fall forsamlet det, men jeg tror at den har videre interesse enn som så, og det er i hvert fall alle tilbakemeldingene jeg får, det tyder jo på at det er jo, jeg synes det er litt gøy. For eksempel, en ting er drama om Haile Selassie, en annen ting er at jeg havner i fengsel og skulle vært henrettet, skulle vært skutt, og soldatene som ikke skjøt meg, de ble gjort opp for den øynene mine fordi de ikke hadde skutt meg. Det er ikke sånn som hver nordmann opplever. Jeg har blitt lurt meg inn i Sør-Afrika
hvor jeg var non grata, uønsket, ikke visum, bakveien og har kjørt av gårde med politiet, hæla og sånne ting. Det er sånn Rambo-journalistikk. Men jeg har klart å, faktisk da, å rapportere 6 ganger. 6 ganger har jeg vært illegalt inne i Sør-Afrika. Og rapportert og klart å lure apartheidmyndighetene og fortelle om det som skjedde inne i Sør-Afrika, til tross for at de forsøkte å holde meg ute. Og det er jeg litt stolt av. Og det samme gjelder, og det sa det gamle Ian Smith, hvis du husker statsminister Ian Smith, og dette hvite regimen som ikke ville gi fra seg makten. De ville heller ikke ha meg på besøk. Men jeg klarte jo da å komme meg inn, og der gikk jeg hovedveien, og kom inn med, på flyplassen, sammen med en utenriksminister og en stor delegasjon, og så opplevde jeg plutselig at de ruller ut en rød løper foran flyet. Og der sitter jeg med bare joggesko. Og har du noen gått på rød løper med joggesko? Nei, hva gjør man når man plutselig får en rød løper foran seg og sitter der med olabukser og joggesko? Kan man gå på rød løper med joggesko? Det spørsmålet tar vi opp i den boka. Det er interessant at du nevner dette med at du hadde oppholdt deg ulovlig i Namibia, Sør-Afrika og det tidligere Rhodesia. Det var en spesiell forklaring på dette, at du ikke fikk visum til disse landene. Kan du komme litt inn på det? Ja, en ting var at jeg hadde jobbet i Addis Ababa, og på en stor internasjonal radiostasjon der, hvor jeg hadde ansvar for nyhets- og aktualitetsprogram om det sørlige Afrika til det sørlige Afrika på engelsk. Så det er klart at disse programmene mine til det sørlige Afrika skulle være alternativer til den statlige propagandaen i Sør-Afrika og Rhodesia. Så der hadde de naturligvis fått mye på meg. Men så viser det seg at det satt en nordmann, en tidligere norsk stortingsrepresentant i Oslo, og rapporterte om meg og andre norske journalister til det hvite regimet i Rhodesia, Ian Smith-regimet, til det hvite regimet i Sør-Afrika, apartheid-regimet der nede, og fortalte at Einar Lunde, han må dere i hvert fall ikke gi visum. Denne mannen innrømmer det selv i et intervju som jeg hadde med han, som ble ganske dramatisk og ikke minst humoristisk og festlig etter hvert. Men den mannen var med på å hindre at jeg fikk visum. Til syvende og sist så klarte jeg å få visum i Sør-Afrika, lovlig, var inne 4 ganger, så ble jeg perlet meg ut igjen. Men den som var inne etterpå ulovlig, det var meg. Blant mange spennende episoder i boka så vil jeg trekke frem funnet av Lucy. Hun er 1 meter på strømpelesten og ca. 3 millioner år gammel. Du, Einar Lunde, var en av de første som fikk lov til å fotografere levningene av Lucy. Mm. Ja, altså, dere kan tenke dere der ute hvordan en dame som er da, som du sier, ca. 1 meter på strømpelesten og over 3 millioner år gammel. Mens jeg bodde i Etiopia, så ble jo dette utrolig sensasjonelle funnet av det eldste menneskelignende vesen funnet. Nede i noe som heter Avarsdalen i Etiopia, i det varmeste av det varme, 40-50 varmegrader i skyggen, det fantes bare ikke noe skygge der, der ble Lucy og en del andre, fra en del andre kropper, funnet forstenede sådan. Og det skapte en stor, stor sensasjon, og Lucy har senere gått sin seiersgang, blitt stilt ut rundt omkring i hele verden. Jeg husker det stod køer i kilometervis borte i Stockholm, da 280 000 mennesker så Lucy på utstillingen i løpet av noen få dager i Stockholm. Lucy har ikke vært i Norge, men det er det eldste menneskelignende vesen. Det er på løpet av et par dager så ble faktisk menneskets viten om menneskets opprinnelse ført 1,5 million år tilbake i tiden. Og det fikk jeg nærmest være med på, fordi vi var de første journalister, 2 andre og jeg, dro ned, leiet et fly, dro ned i ørken, landet midt ned i ørken der, og fikk være med på å se der nede hvordan dette foregikk. Navnet Lucy assosierer jo ikke akkurat en arkeologisk sensasjon, pleier å være vant med latinske eller hebraiske navner på sånne funn, og Lucy, det har en litt spesiell bakgrunn. Ja, det gjør det. Etiopiske myndigheter døpte henne med en gang, til Dinknesh. Dinknesh betyr attråverdig, beundringsverdig. De ville at det skulle være det offisielle navnet, fordi denne Lucy var funnet i Etiopia. Men ekspedisjonen, de gikk ikke med på det, for de hadde døpt Lucy for Lucy på en helt annen måte, og den vil jeg ikke røpe her. Den får folk lese boka for, men det er litt morsom. En virkelig morsom måte som førte til, en begivenhet nærmest, som førte til at Lucy fikk dette merkelige navnet, og ikke Dinknesh der nede i ørkenen i Etiopia. Gjennom ditt virke som utenrikskorrespondent for NRK, så har du truffet mange interessante og betydningsfulle personer i Nalunde, og jeg kan nevne navn i fleng, jeg kan nevne Idi Amin, Desmond Tutu,
og ikke minst Akuko med sine 45 koner. Og hvilken person av de du møtte gjorde egentlig størst inntrykk på deg? Oh la la, plukket en enkelt, det er vanskelig, Rolf, det må jeg bare si. Jeg var jo så heldig å få jobbe i Afrika i 17 år, fra 1973 til 1990. Ut og inn i Afrika 45 ganger. Og i den tiden så hadde Afrika utrolig mange kjente personligheter, på godt og vondt. Du nevnte selv Idi Amin, som var en tyrann, en despot, som jeg møtte, og det var en virkelig en hårreisende opplevelse som vi skriver om i boka her. Jeg møtte Haile Selassie, som vi allerede har snakket om, hans etterfølger, diktatoren Mangisto Haile Mariam. Julius Nyerere, hedersmann i Tanzania, som kjørte Tanzania i senk til tross for sine gode intensjoner og hensikter. Kenneth Kaunda, så har du alle disse andre nede i Ian Smith da, naturligvis. Den siste intervjuet som Ian Smith ga, hvor han gikk av som statsminister, det var til NRK og til meg. Det var da så. Alt dette er veldig, veldig spennende og morsomt å oppleve. Men det å treffe noen av lederne nede i Sør-Afrika, det er noe av det som har gjort mest inntrykk på meg. Treffe Desmond Tutu, treffe den hvite presten Beyersen og det som var satt på til å bli hvit statsminister, men som ble omvendt og ble apartheid-motstander i stedet for, og som måtte lide enormt i mange, mange år på grunn av sin motstand mot apartheid. Treffe Nelson Mandela da han ble satt fri. Oliver Tambo, som var Nelson Mandelas stedfortreder, mens Mandela var i fengsel, som var leder for ANC. Alle disse folka har jeg truffet på nært hold. Jeg var så heldig å til og med få være den første norske journalisten som intervjuet Nelson Mandela etter han kom ut fra fengsel. En utrolig opplevelse. Denne mannen som hadde vært i fengsel i 27 år, og som du bare hørte om, som alle snakket om, som alle krevde skulle bli satt fri blant de svarte årene omkring hele verden, krevde jo det. Og så kommer han ut, og så står jeg ansikt til ansikt med denne mannen som plutselig gir meg all oppmerksomhet, og som får meg til å føle at jeg er den eneste i verden som betyr noe for ham, i den stunden vi var sammen. Det er en helt utrolig og særegen personlighet, og jeg vil uten videre utrope Nelson Mandela som den største nålevende statsmann i verden. Einar Lunde, takk for at du tok deg tid til å komme hit til oss, og lykke til med salget av boka. Takk skal du ha. Akersmik, distriktets største på multimedia. Første etasje, et størst utvalg og laveste pris på CD med 10 000 titler på lager. Andre etasje byr på Sony PlayStation med spill og tilbehør, CD-romspill, lek- og lærprodukter, diverse utstyr, lydkort med mer til PC. Flest titler på laserdisk pluss et stort utvalg av kjøpevideo. Vi har fine lytterom for demonstrasjon av hi-fi, hjemmekino, TV, video og laserdisk. Akersmik, midt i Langgado i Sandnes. Inne har vi et moderne, velutstyrt konferansesenter med lyse, luftige lokaler. Vi har et historisk miljø og en særegen atmosfære. Det vil nok sette en ekstra spiss på selskapet ditt. Jo, dette er litt annerledes. Sola Strand Hotel. Før vi har satt kvaliteten på hard prøve, utsatt bilene for tøffe sikkerhetstester, og før vi vet at vi kan gi deg 3 års garanti. Nå når alt er klart, er det din tur til å teste igjen.
Autogården finner du ved Hillevågsveien 101.